Velkommen tilbake til Syfabrikken, og velkommen til fortsettelsen. Jeg har lyst til å oppgradere Syfabrikken litt. Nå er det, er vi på 10. episoden? Eller er det 11. kanskje? Det skal egentlig være 12. men jeg har skippet 2. Jeg gir å upload det. Så nå kommer jeg for alltid til å henge litt etter, tror jeg. I hvert fall, i går så hadde jeg en livestream med The Group. Vi spilte Chained Together i en time, og så spilte vi en time med Risk of Rain. Så det blir spennende nå å se om det blir flere streams. Jeg har lyst til å få inn, er det 6 streams til, jeg tror, for affiliate. Har jo alle, jeg har jo sånn at folk har vært innom chatten. Jeg har nok følgere, så egentlig alt det står på er at jeg gidder å trykke på start stream. Eller go live da, som det står nede i hjørnet her. Men uansett. Det har vært en plattform alt for lenge, synes jeg. Har vi fortsatt sånn der, ja. Fordi nå har det vært en sånn flyvende plattform alt for lenge. Så det er på tide å få en liten forandring i fabrikken vår. Frem til nå så har vi satt seg på å bare gjøre det der, her, lage maskiner. Men i dag så tenker jeg at vi må utvide. Det var nesten så hoppet av. Det skjedde også på streamen i går. Jeg bare hoppet av, og så ble det klippet. Ikke greit. Den kista der står det bare til pynt, ok. Den trenger vi ikke egentlig, ikke der. Fordi den går sånn der, der opp. Så jeg har lyst til å begynne å bruke de her igjen. Det som er så synd er at det der tar så lang tid. Jeg bruker ikke å stå her så lenge. Anyway. Hvis vi bare gjør sånn her. Så får vi nye sånne. Nye dirtblokker. Fordi nå trenger vi mange hvis vi skal gjøre det jeg har tenkt til. Vi er dritmange faktisk. Ai, ai, ai. Ok. Så vi putter de der. Gjør sånn her. Så tar vi ned trærne bare. Jeg har ikke lyst til å fjerne alt av wood. Men det er mye her vi ikke trenger sånn. Vi dør i lava, så går det bra. Sånn. Så bare tar vi masse wood. Sånn. Sånn, ok. Alright. Nå har vi fått en del, men det er fortsatt ikke nok. Of course. Jeg lurer på hvor mye som detter ned, hver gang jeg gjør sånn. Ok. Noen epler kan vi spise. Skal vi gjøre noe som er litt psycho? Psycho kill, ja. Sånn. 2 stykk. Er det så lite i de? Jeg trodde det var mer. Da var det ikke verdt det. Fordi det vi trenger er jo så klart å få en farm. Vi trenger flere grass blocks, ser du den? Aha! I have a plan. Skal vi se, string telser vel også med de her? Var det ikke sånn? Jeg mener de telser også. For det blir vel ikke til noe annet da. Sånn, så bare slenger vi inn de her. Vi hadde litt dirt fra før da, siden vi fjernet de her tidligere. Det er bra. Det er egentlig sykt at vi startet bare med den firkanten her. Så bygde vi oss ut den veien. Lagde de her, lagde den kiste der og den, og ovnen der. Alright, skal vi se. Nå må vi bare få de her også til å vokse. Og så kommer den crazy delen. Du husker hvordan vi slet med å få tak i iron. Hvordan vi bruker litt iron. We are starving.
Hva der? Jeg visste vi hadde mer igjen. Ja, jeg måtte teste. I had to try. Do or do not, there is no try. Sånn, jeg vet at det også var en quest. Alright, skal vi se. Da har vi klart den questen her, som var å lage sånne. Alright, jeg vet ikke hva den gjør. Å ja, nå har vi Infinity Water. Sett ut litt flere saplings. Oi, nå har jeg fucka opp. Vi har ikke grass block. Ok. Så vi kan få det tilbake ved å ta masse dirt i en sånn. Så det kan vi prøve på. Alright, så en ting vi kan gjøre nå, bare for å slippe om at vi putter det i selv, er å ta noe sånne. Dette er noe jeg gjorde en gang før, husker jeg. Da er det bare å ta den sånn. Skal vi se. Nei, får lage den. Kiste. Bare kjapp. Sånn, og så bare tar vi den. Så kan vi putte de inn der. Sånn, så hele tiden så blir det laget nye. Skal vi se, oak barrel. Hvordan var det igjen? Det er den. Okay, samme som i stad, bare med vanlig wood. Gå til. Speeder vi opp prosessen. Det finnes sikkert en mye bedre måte å gjøre det på, men jeg velger å gjøre det på den måten her. Sånn, og så bare får vi resten av trærne til å vokse. Og jeg guess senere så får vi bare lage en måte hvor de her kan gå ut på, sånn at jeg ikke må trykke på den selv. Kanskje var det å ta nye sånne kabler på utsida der igjen. Jeg ser jo det at jeg har brukt veldig mye når jeg bare trengte 4, for jeg kunne bare tatt den ned sånn, så bare rundt. Bare ta vanlig wood, bare sånn at vi får flere epler. Nei, vi fikk ikke. Vi fikk ett eple av hele det treet. Oi, nå blir det dag. Kan så sånn at det blir sånn. Hjelper de sånne bandigheter kan spåne inn, de der monstre. Ok, når den, de der er ferdige, så gjør jeg bare sånn, ok. Aha! Det er sikkert den tregeste måten jeg hører på. Men det får vi. Alright, nå snakker vi! Det er ikke helt automatisk, men det går på et vis. Alright, så nå som vi har fått en god del dirt, I mean, vi trenger mye mer, fordi hello, det kan ikke bare være en flytende blokk med dirt heller. Det blir jo ikke noe bedre. Min plan er å kanskje gå bare blokke den veien. La oss ta det her som utgangspunkt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Blokker den veien. Og så kan vi ta samme den her veien. 1, 2, 3, 4. Og så må vi ha det til å gå litt nedover.
blokker. Så noe sånn, og så skal øya gå liksom rundt sånn. Selvfølgelig, det kommer til å bli bedre etter hvert, håper jeg. Jeg håper. Og så kan vi ha noe sånn vine som går ned, og masse sånne forskjellige greier. Så det kan være at jeg må rive alle plankene. De ripper meg et par millioner ganger, så vi får se hvordan det blir, men det blir i løpet av de neste episodene. Her ble det litt sånn stumfilmvideo, bare fordi jeg må drive og tenke på hvordan jeg skal gjøre det her. Egentlig så trengte jeg bare to siste da. Jeg vil igjen takke for de som følte meg på streamen. Sette stor pris på. Kanskje blir stream i løpet av uka, vi får se. Så snakkes vi i neste episode av Skyfabrikken. Dette har vært en alright episode. Vi har ikke fått så mye ut av det, borte fra masse wood og masse... Okay. Problemet nå er at jeg ikke har noe som er automatisk, bortsett fra den her da. Vi har to stacks med iron snart, iron ore chain. Men vi fortsetter igjen i morgen, så snakkes vi da. Takk for at du har sett på. Dette er episode nummer 2 som jeg filmet bra. Nå har uploadet den. Så I have some work to do now. Så vi snakkes. Takk for at du har sett på. Så ses vi i morgen. Ha det bra.